President, i den situasjonen Norge står i, spesielt i nord, beredskapen i nord, generelt, utviklingen i nord, det som skjer på helsefeltet, den totalt sånn suboptimale løsningen som har vært for Hæren og helikopterstøtte, så er det spesielt at Stortinget får forelagt et budsjett fra regjeringen der fordelingen mellom nord og sør er på 3-15 i fordelingen av helikopter. 3-15, altså 3 i nord, 15 i sør. Og jeg ønsker egentlig bare å stille statsråden spørsmål om akkurat det. Og jeg håper inderlig at han klarer å resonere med oss på Stortinget. Hvordan klarte man kom frem til akkurat en sånn fordeling mellom nord og sør? Og hvordan 3 helikopter i nord vil ivareta Hærens behov og beredskapen generelt i nord? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, antallet 15 har jeg svart på. For at spesialstyrkene skal kunne øve opp den antiterror- og den kontraterrorkapasiteten vi i langtidsplanen vedtok at de skulle ha. Så sier fagfolk at de trenger så mange maskiner, så mange crew rundt det her, for å øve hensiktsmessig, for å bygge den. Så er det det med den kapasiteten spesialstyrkene skal trene opp, øve opp. Den kan man supplere Hæren med. Da kan man også fly for Hæren, men omvendt går det ikke. Så er det ingen som er uenig i at Hæren kunne ha nyttiggjort seg flere helikopter, men når vi må prioritere innenfor begrenset ramme, så er det den prioriteringen vi har gjort. Stortingsvedtaket sier at vi skal dele det, vi skal ha helikopter i nord, men samtidig så skal vi gi spesialstyrkene den kapasiteten de trenger for å drive den anti-kontraterroroperasjonen de skal drive. Det har gitt den fordelingsnøkken vi ser nå, president. Fylkesnes? President, det er jo ingen her som er uenig i at vi trenger å ha en god terrorberedskap i sør. Det er alle helt enige i. Men når man da i møte kommer behovet fra fagforhold i sør på hvordan man skal opprettholde terrorberedskapen der, og så til de grader vrake behovet for beredskap i nord, da er jo store spørsmålet, hvordan skal dette gå? Altså 3 helikopter, la oss si 2 er under reparasjon, 1 skråg i lufta til enhver tid. Hvordan, i den situasjonen vi er i, generelt i beredskapen i nord, hvordan mener forsvarsministeren dette skal kunne være bærekraftig? Hvordan har vi en reell beredskap i nord med 1 helikopter i lufta til enhver tid? Statsråd Bakke-Jensen. Ja, president, det har jeg jo også svart på tidligere. Jeg sier at samtidig som vi har gjort den fordelingen, sånn at vi får den kontraterrorkapasiteten vi trenger, så gjør vi også et prosjekt der vi skal leie inn sivil kapasitet som kan ta noen av de oppdragene forsvaret skal ha, der man ikke nødvendigvis må bruke Bell. Så er det et nytt helikopteranbud innenfor helse som trer i kraft i juni. Da er det ekstra kapasitet i nord, sånn at helse selv kan ta de oppgavene de skal kunne ta. Etter hvert kommer det nye redningshelikopter med en helt annen kapasitet enn det vi har i dag. Politiet har avtale med loshelikopter, sånn at det vil være mulig for dem å bruke dem når det kan være nødvendig å passe seg sånn. Det er at bygges altså en betydelig helikopterkapasitet også utenfor forsvaret, både i nord, både i sør. Derfor mener jeg vi skal klare å løse også de sivile oppgavene som beredskapen sier at vi må få løst.